Callaloo, ackee, sweet potato, yam, banana, and tomato, cabbage, spinach, avocado, chocho, butter, bean, and cocoa, courgette, millet, plantain, rice and peas and pumpkin, mango, dates and guava, chickpeas and cassava. This documentary was meant to start some debate around whaling, and yes, I will continue on the debate, and there was so much misinformation, which is why this video is so darn long. Så ropes det kval fra tønna. Han var oppe der igjen. Jeg så bare en gang å komme opp. Det koker med adrenalin, vet du. Og greier å la være å skyte når du ikke skal skyte. Det er egentlig det som kanskje er største problemet. Boiling adrenaline comes from doing something insane, which is not really natural to humans. Which basically means, well, you're psychotic. So according to this documentary, the whale died instantly. Which I find to be quite weird, because I'm quite sure that I saw a little blow there after it was dead. Nei, det noe i brøstregionen på kvala, da. Så treffer du der, så det dødskutt, da. It's quite strange that they tend to say that they die instantly when the Norwegian Animal Protection took this footage, which can actually mean that it could take up to 2 hours for a whale to die, but I'm not quite sure. And this other clip here is taken by I don't know who really, but it also took an awful long, and they saw multiple rifle shots. And to have an even closer up looking, the Japanese are doing this in a very similar way. It's actually the same way. And you see here, they take multiple rifle shots, and it took a long time for the whale to die. But at least they had one honest clip in this documentary. Men det lykkes ikke like godt hver gang. Noen dyr dør ikke momentant. Mitt utgangspunkt at et hvert skadeskudd smertefylt. Eller risikoen for at det skal oppstå smerte, den ganske betydelig. Oh, so we say that blast wound can be painful, or the risk for it is very high. You know, when I see someone with blast wounds, I would imagine that this is a pain, an imaginary. Skadeskyting skjer ved dårlig treff. Eller når granaten ikke går av slik den skal. Kvaren blir hengende fast i harpunen, men ikke død. Beklageligvis så skjer når det at du treffer dåla, og da må du bare hive den åt deg, og så avlive den med gevær. Som fanger så liker ikke du å plage dyra. Vi har våre følelser for det mest, liksom, men så alt for mye kan ikke du gå og reflektere over det. Of course you can't reflect over it, because if you did, you will have to acknowledge for yourself that what you're doing is wrong. Siden 1983 har han arbeidet i kommisjonen der fangst og avliving har vært debattert i IWC. Øen skulle utvikle sprenggranaten og sørge for en mer human avliving, slik at kvaren døde momentant. Nærmere 100% av tilfellene når granaten sprenges inn i brysthulen, så dør hvalen momentant. Momentant! Og den triller rundt på den andre måten og ler seg ikke mer. På hele flåten under ett ligger på ca. 80% med direkte dødskudd, som jeg kaller det. Det er vel ikke noen annen form for jakt som har så gode resultat på dødskudd og avliving av dyret som akkurat hvalfangsten. 80% of the time. Strange, because your own papers doesn't say so. This is the amount of minutes it took to tow it, and if it died instantly it will only take 1 minute. But in your case, this can even take up to 5 hours. Den eneste kvaren vi fangster på her i landet vågekvaren. Bare Island og Norge driver kommersiell kvalfangst i dag, mens det i Japan driver med såkalt vitenskapsfangst.
this is also false. The Japanese claim they're doing scientific research, but according to this clip... The court's ruling was binding and final, so the stakes were high. And in the end, the court agreed with Australia that Japan's whaling program, known as JARPA 2, was not lawful. The court concludes that the special permits granted by Japan for the killing, taking and treating of whales in connection with JARPA 2 are not for purposes of scientific research. Well, they've been convicted. It's illegal for whalers to do this. They've even shown that they have been doing this after they've been convicted, which means they are total outlaws. But the Norwegian and the Japanese way of thinking of this is quite similar. Nah, men alltså, kvalfångst har vi hållit på med i 120 år. Nihon ni, nani o subeki ka wa, dare ni mo iimasen. So let us see what the politicians had to say back then. Vi har ikke tenkt å la nok så lettvinte og lite gjennomtenkte holdninger få lov å avgjøre en så viktig sak. Derfor så står regjeringen oppreist i den stormen som jeg regner med kommer. Det handlet om å bestemme over egne ressurser. Hvis Norge hadde gitt opp hvalfangsten, frykta regjeringen at de også måtte gi slipp på andre ressurser. Men det som er helt sikkert, det er at Norge kan ikke sette seg i en situasjon hvor vi overlater ressursforvaltningen, fremtiden for norske fiskerier, for det er det det dreier seg om, til andre land. Det ble Norge mot resten av verden. So clearly this is about economics and nothing else, and I'm sick of it. So it's so sad to hear that all fisheries will be gone in 2048, because there isn't enough fish left. Also granaten, so what the result of Greenpeace press? Det är faktiskt det största som skett, utvecklingen som skett innanför kvalfångsten. Du får en mycket mer effektiv fångst. Du får dödskutt och släpper det problemet med å avlive en kål. Så jeg takker det Greenpeace for? Ja, ja, det... I don't like Greenpeace for several reasons, and one of them here is basically that they don't do anything anymore. But there was a time when I actually did something. Den skadeskutte kvaren sitter fast i harpunlina fra Kato og skal avlives med rifle. Aksjonisten går mellom og vikler seg inn i lina. How strange when Greenpeace is there, that was one of the 20% of the times that they didn't actually kill it instantly. Strange how the Japanese didn't kill it instantly when Sea Shepherd were watching them. Kvaren är nu avlivad, men ifølge mannskapet på Kato prøver Greenpeace å hindre at kvaren kan vinsjes ombord. Vi markerte det med å skyte høl på Greenpeace-båten. Og så filmer jeg opp, og da ser jeg bare en som står med rifle, og så bare smeller det. Så tenkte jeg, hva? Og så ser jeg bare nede på venstre side, liksom der jeg sitter, så ser jeg bare, oi, det er hull, det er ikke sant, liksom. Well, yeah, the whalers want to shoot us as well, as you can see in this clip here. Skyt for helvete! De er filmet, det er bare å skyte for faen! Hvalfangeren får et halvt år betinget fengsel og en bot på 2100 amerikanske dollar og inndragning av våpen. Fire aksjonister får bøter på til sammen 50 000 kroner. To gummibåter blir inndratt, og Greenpeace må betale 75 000 kroner for å få skipet Sirius ut av arresten. And I get that they actually confiscated the inflatable boats. But why the heck did they confiscate Sirius? Vågekvaren vandrer nordover til Barentshavet for å beite om sommeren. Hoen kommer først, og er nesten alltid drektig. Men det betyr i praksis da at du tar to når du tar en hoe, og ikke en? Ja, det er sånn matematisk gjerne det er det. Vi har et nok så profesjonelt forhold til det, så det reflekterer ikke du over. Det er drektig når det kommer hit på norske farvåtene. Det er egentlig et sunnhetstegn, det er det.
Altså det bevisen er bare at bestanden er frisk og sunn da. Over 90% av fangsten er hoa, og veterinæren har ingen betenkeligheter med at de fleste kvalene er drektig når det blir skutt. Det er mange slaktedyr som blir sendt til slakt og er drektige. Og vi regner ikke det som noe problem. Så rent etisk så mener du at det er helt uproblematisk å skyte drektige hunder? Ja, det mener jeg. Well, according to the chief on the whale factory in Svolvær, he tried to say that it was approximately the same amount of whales that was killed, and not only pregnant females. You don't know. The whale is up to 12 meters, 8 to 12 meters. You mostly, this is the next point, you mostly, the whales mostly catch pregnant because they are slower and bigger. This is the next they're point. Not, they are not slower. They're smaller. They are both males and females. And the males pregnant are smaller. And pregnant. They kill pregnant females all the time. You know what, I don't even need to make a comment on this. I det kvarn skytes, blir skuddet registrert med dato og klokkeslett. Vi har sensorer i kanoner og i dekk og innhivningsutstyr, sånn at myndighetene har fullstendig kontroll over hva vi gjør og hva vi fangster og den ting. På slutten av dagen innrapporterer han alt til Fiskeridirektoratet. Alt denne her overvåkingen, ja, det frigjøres for kritikk. Det er i grunnen ikke noe å angripe. Vi har dokumentasjon på det at vi gjør alt på beste måte. Slik at disse her motstandere har egentlig mest argumenter for å angripe oss. Yes, and we've seen these registrations, and we know you're lying. Although Greenpeace is buying your lies. Jeg tror jo at dagens fangst, den er i strid med internasjonale avtaler. Men den er ikke noen trussel mot vågvalbestanden, for den er så liten. But I will show you a long clip here, and it shows that they failed to show the whale's role in the ecosystem. Forskning viser at det er vekst i bestanden av de største kvalartene som knøl og finnkval. Det er ikke tvil om at det blir mer, spesielt av knøl og finnkval. Det ser man kanskje aller tydeligst rundt Island. De bestandene av både knøl og finnkval, de vekst med, la oss si, mellom 5% og 12%. På samme tid viser torskebestanden en sterk økning. Vi har en rekordstor torskebestand, og torsk konkurrerer jo åpenbart med både kval og sel om maten. De har på mange måter en sammenfallende spiseseddel. Kval og torsk spiser krill, lodde og sild. Et sentralt spørsmål er hvor stor del av biomassen i havet kvalen spiser. En ny forskningsrapport fra Havforskningsinstituttet viser at sel og kval spiser 18 millioner tonn biomasse i Norskehavet, Grønlandshavet og Barentshavet. I det samme området ble det i 2015 fisket 8,2 millioner tonn. Sel og kval spiser altså mer enn dobbelt så mye som det ble fisket. Er dette et problem? Forskere og myndigheter er usikre. I dag så er vi i en situasjon at vi har mye kval, men fiskebestandene våre også er historisk høye. Sånn sett så skulle man tro at hvis det er store mengder kval, så skulle man tro det at bestand på fisk skulle gå ned. Det gjør den altså ikke. Så fortsatt så tror jeg vi har noen kunnskapshøl i forhold til å konkludere med hvorvidt at kvalbestand går reduserer biomassen. Kvalbestand øker, torsk- og sildebestand øker, og økosystemet i havet er i stor endring. Det stiller forvaltningen overfor helt nye utfordringer. Når du skal høste av næringskjeden, så er det like nødvendig å høste på sjøpattedyra som ellers i næringskjeden. For hvis ikke, så vil du få feil uttak, og du vil få skjev balanse og en betydelig konkurranse om maten. Og det ser vi jo mye av allerede i dag. Whales are accountable for something called a trophic cascade,
which means that it is caught from the top of the food chain and tumbles all the way down. What is the whale's role in the ecosystem is basically to feed the plankton with the feces, which is high in nitrogen and iron. And other things they also do is that they kick plankton up again. So they're huge species that are just plummet water up and down, more than waves do. You have more plankton, you will have more krill, you will have more fish, and then you will have a richer ocean. You just can't be killing whales. It just doesn't work. It's how strange that I know this better than Norwegian politicians and the Norwegian scientists. En stor del av kvalskrotten består av rent kjøtt som I all hovedsak blir solgt her hjemme. Men ulike kvalprodukter fra Kato har vært sendt på dispensasjon til Japan I 5 år. And that's illegal. Alt spekket går til Japan. Det kappes I biter og fryses ned ombord. If you've seen the CITES papers, you will know that any trade of whales is illegal. So why can't they just send it to Japan if they can't send it anywhere else? That's just because it's a huge outlaw and neither Norway or Japan has a problem with this, so they just break the law without having any consequences. So basically, the Norwegian whaling industry lives off of crime, basically. I actually asked the Minister of Fisheries myself how he dares increasing the quota after this entire journal that I got my hands on shows that the amount of minke whales has actually decreased. This is the only such a scientific paper they have been able to produce in all these years. They say they count whales, but this is the actually only one. But despite this all, they have no idea how many whales there really are, because these are only the ones that are going inside of Norway. This can be extremely damaging, and when they're on the top of the food chain, we should not be bothering with that. Kvalfangerne sliter tungt med å selge alt kjøttet innenfor landets grenser. Mange I næringen mener løsningen ligger I eksport. Hvis ikke vi har hatt Japan-markedet, så har situasjonen vært en helt annen. I dag går beingrinnene rett I havet. Men planen å male den opp og bruke til nye produkt. Well, this is less than we've documented, because we documented more than 3/4 of a whale in the water, so that's a huge waste. Yet again, majority of the whale meat that doesn't get sold gets sold off to fur farms, and now that the Norwegian Ministry of Fisheries want to increase the amount of whales killed with 100%, which means that we'll be killing 2,000 whales now. It's sick. I mean, they can't even sell the meat that they're catching already. Norwegian whaling depends on illegal sending whale meat to Japan and fur farms. Come on. They don't even talk about health a lot, but I saw this lady on this documentary talking about that it may be healthy for such and such reasons. Og så det jo ikke fett. Og sikkert veldig sunt, og masse omega-3. Well, meat on its baseline cannot be called a health food, no matter what type of meat it is. It's compressed of many such as LDL cholesterol, trans fatty acids, sulfur-containing amino acids, and so on. And it's the leading cause of a majority of common diseases in the world. And we even took a sample of some whale meat for a few years back, which shows that the mercury level is quite high. If it's above 0.3, then you can't even sell it, because it will be signed as toxic. So whale meat is on the line of being called toxic. The blubber even contains a lot of PCB plastics. Mercury poisoning is so fatal. And this brings me back to Minamata, where they had something they called Minamata disease, which was basically mercury poisoning through eating massive amounts of seafood, and especially dolphin. And guess what? Dolphins are whales. They contain so much mercury that it's so toxic to consume them, and the results were absolutely horrible. De spør jo om det virkelig lov. Hvorfor vi gjør det, og om ikke det sunn I valen. Og vi forklarer jo så godt vi kan da, at det har med forskning å gjøre, det har med
kanske mängden med val som vi har och så när de på något sätt får lite bakgrundshistoria så accepterar de flesta att det är okej, detta är egentligen på liklinje med annan typ av kött. On the lines of other types of meat. Yeah, so comforting. And I know many people, in many of these circumstances, use human intelligence to justify things. I don't agree with this on many reasons, because I don't think that intelligence has anything to do with suffering and death, basically. But in the science of whales, there are actually many things that can suggest that whales could actually be more intelligent than humans. If we talk about the size of the brain, how many neutrons, and so on. But the documentary actually featured like who really won this war. And Greenpeace had a few words on this. Hvem var det egentlig som vant slaget om kvarn? Jeg har jo sett og uttalt at kampen om kvarfangsten vunnet. Altså, jeg opplever at det vunnet. Det noen få land som har insistert av forskjellige årsaker på å også fange litt grann hval. De burde ikke gjøre det, men det ikke noe kjempestort problem. Så har vunnet. Ja, det spørs hva de mener med vunnet. Vi ville jo si at den vunnet fra norsk side. Vi fangste jo hval uten å ha noe problem med det. I don't care if Greenpeace has given up. I'm not given up. The IMCS haven't given up. We will still go up there until there is no whaling left in Norway. So summing it all up, whaling is cruel, it's not sustainable, it's not healthy, and it's not needed to survive. What other reasons do we have to continue now? Just stop it!